6, det er kanskje det som taler litt imot for Hønefoss-føreren. Det er alltid det tøffeste, og denne banen her er nok satt for å være dagens tøffeste bane. Thomas Løvskogen, vi minner om hans poengsum. 1556 poeng. Og Jensen
halvtime. Det er det siste de får gjort i årets sesong, faktisk. I gang i Modified. Og det gikk ordentlig galt det. Det ble en belt. En av de sjeldne denne helgen, faktisk. NM, men det må vi finregne litt på.
vi skal ta med oss Bjørn i år, selv om Bjørn ikke er med i teten, før vi avslører de kalde fakta. Bjørn i Tor Nordahl avslutter årets Formel 1-sesong. Skyter på! Det er dagens seier for Hoppe. Innsendingen er jo ren igjennom porten, som er en av få biler. Bjørn i Tor. Islendingen hopper gjennom målporten, men får ikke kjørt derfra, får dermed ikke full skår. Ja, det var en bra avslutning. Og mine damer og herrer,